Hallo, folkens! Lenge siden sist. Nå skal jeg på slalomski med kompisen min, Lasse. Jepp, det blir kjempekoselig å få reise på havfjell. Vi gleder oss. Yes. Jeg har ikke satt på slalom på 8 år, så dette blir morsomt, og dere skal få lov å være med. Følg med! Da venter vi på bussen til Lillehammer, og så videre buss til havfjell. Away, yeah, yeah. We said we're sorry and made up the other day, yeah, yeah. You know how many times we'll end up right back in the same, yeah, yeah. I've been thinking about giving you the rest of me. I know you're thinking about giving me the rest of you. So don't let go, oh no, no, no. Hold me close, na, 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 na. If you let go of me now, don't blame it on me. Da er vi hjemme etter havfjellturen, og det har vært kjempeflott. Vi stakk innom Salt & Pepper og bestilte oss kylling soup-tree. Og nå skal vi se på Alle mot én. Yes! NRK. Yes! Gjerne lik denne videoen og abonner på min kanal, og så snakkes vi senere. Ha det bra! Ja.